Hei, jeg heter Nina. Dette er mitt syrom, og velkommen til serien min Nina Syrom. Jeg lager jo for det aller meste instruksjonsvideoer steg for steg, trinn for trinn, i hvordan du skal sy forskjellige ting. I dag tenkte jeg skulle bare vise arbeidsprosessen min når jeg syr en kjole. Jeg har jo veldig lyst til å bli en kjoledame, det har jeg hatt lyst til i alle år, men jeg føler at jeg aldri helt finner den kjoletypen som passer meg, og som jeg trives godt i. Så nå skal jeg prøve meg på en kjole her. Jeg skal lime inn bildet. Den er fra Lutherlås-systemet. Den er fra et litt eldre hefte, 324, cirka et år siden. Jeg har sydd 2 bluser basert på toppen på denne, for jeg synes den kragen er så fin. Så jeg sydde 2 bluser med toppen fra den, og så til de blusene så brukte jeg på en måte blusekroppen fra den gratisblusen som Lutherlås har. Og jeg tenkte å kombinere det, for jeg synes det er så stilig med en sånn kjole som blir kneppet helt ned. Dette mønsteret her er merket for ekstra tynne modeller, slanke modeller. Der er jo ikke jeg. Så jeg kommer jo da til å tilpasse mønsteret, sånn at det passer meg. Så det at jeg bruker på en måte dette mønsteret som et grunnmønster, så tar jeg mål og sjekker at jeg får nok vidde her og der. I tillegg så tenkte jeg at jeg skulle dele ryggstykket bak, litt nedenfor, ja, sånn omtrent midt på her bak, og så legger jeg inn en motfold, sånn at jeg har litt vidde i stoffet bak på ryggen. Så har jeg også vært på tur. Jeg var på tur med noen venninner i desember. Og da pleier ikke jeg å kjøpe souvenirer når jeg er på lange reiser. Men det jeg liker å gjøre, det er å kjøpe stoff. Det teller ikke. Så jeg fant et nydelig viskosestoff. Jeg kjenner jo nå at det kanskje er litt tungt, men jeg har veldig lyst til å sy denne kjolen i dette stoffet. Så det er rett og slett det jeg skal gjøre i dag. Jeg skal vise i fortefilm hvordan jeg har tegnet ut mønsteret. Og med Lutherlås-systemet så tegner du ut mønsteret basert på 2 mål. Du tar brystmålet, og du tar hoftemålet. Og fordi at jeg har litt grann mage, så når jeg tar mitt hoftemål, så lar jeg målebåndet mitt gå liksom bak på rumpen, og så litt på skrå oppover. Sånn at jeg får stort nok mål. Så setter du knappenålen i krysset på mønsteret ditt, og på den harde plastbiten på målebåndet så finner du målet ditt, og der stikker du knappenålen, altså det som du målte enten bryst eller hofte. Og alle mål over livet, fra med livet opp, bruker du brystmålet, og alle mål under livet, der bruker du hoftemålet. Så tegner du ut alle prikkene, og så til slutt så trekker du streker, og så legger du til sømmene. Hvis du skal gjøre endringer til mønsteret, så gjør du det før du legger til sømmene. Da går jeg i gang, og så ser vi hvordan dette blir. Jeg begynner med å lage motfolden midt bak, og sy bakstykket sammen. Og det jeg pleier å gjøre da, det er å sy en liten søm ned, som går akkurat litt forbi sømmene. Sømmene mitt er 1 centimeter, så jeg syr den bare 1,2 centimeter. Dette vil holde den folden på plass. Så bretter jeg folden mot seg selv, sånn at den blir helt symmetrisk. Og syr en ny søm, denne gangen litt ut mot kanten, sånn at den etterpå blir skjult i sømmene når jeg syr sammen bakstykket.
Så legger jeg toppen av bakstykket rette mot rettet, og passer på at midten treffer midten. Jeg fester med noen nåler, og så syr jeg. Nå blir den første sømmen på motfoldet, den skjult inn i det sømmene. Så kaster jeg over, og så syr jeg en stikning for å sy ned sømmene. Da hele bakstykket ferdig. Og sømmene sydd ned. Nå skal jeg gå videre til å sy brystinnsnittene. De har jeg markert, og da pleier jeg å sette en knappenål fra retten i punktet på brystinnsnittet, og så har jeg det som anker. Og så legger jeg de to sidemerkene oppå hverandre. Det synes jeg letteste måten å fordele stoffet riktig. Og så setter jeg nå knappenåler hele veien, sånn at dette ligger flatt. Og når jeg syr dette, så tar jeg ut knappenåler underveis. Jeg fester godt. Jeg syr aldri over knappenåler. Jeg har tatt ut forankringsknappenålen min. Og nå styrer jeg sånn at jeg kommer helt ut i kanten, der hvor det punktet er. Og så sjekker jeg at det ikke blir noen krøll innerst i det punktet, og det ser bra ut. Så gjør du det samme på den andre siden. Nå syr jeg skuldersømmer, og det gjør jeg rett og slett ved å legge forstykkene på bakstykket, rette mot rettet, sy rett over, og deretter kaste over med en overlock. Og kragen har jeg klippet ut, og så har jeg strøket stabilisering på den ene siden. Så jeg syr rundt kragen. Så klipper jeg av sømmene i spissen. Det er for at jeg skal få en fin spiss når jeg bretter det ut etterpå. Da er kragen nesten ferdig, så jeg stryker den flatt før jeg syr en stikning rundt hele for å holde det på plass. Da er kragen faktisk helt ferdig.
Nå skal jeg sy kragen fast I kjolen. Og I tillegg nå så har jeg kuttet med et bånd som la oss si 30 cm ganger 3 cm. Jeg har nålet fast kragen. Jeg begynte midt bak og ut til sidene, og fordi at den har sånne kragedeler som skal brettes ut fra siden nå, så bretter jeg nå inn beleggdelene, sånn at jeg får sydd I samme slengen. Så hele denne sømmen jeg tar nå, den vil både feste belegget foran, og den vil sy fast kragen, og den vil sy fast et bånd som skjuler sømmene til kragen midt bak. Jeg bretter inn båndet mitt mot meg, og legger det nå på toppen av de lagene jeg holder på med. Når jeg kommer til den andre enden av båndene, så gjør jeg det samme. Jeg klipper av båndet, sånn at det passer lengden. Jeg bretter inn 1 centimeter, og lar det ligge på toppen. Så må jeg sjekke at alt sydd fast I alle lag. Og der også båndene som skal brettes ned. Nå skal jeg sy en stikning som går rundt hele kjolen. Dette helt nederst foran på den ene siden. Og jeg har nå strøket. Jeg syr nå opp hele kanten foran. Og jeg syr rundt hele nakken, og jeg passer på nå når jeg syr rundt nakken, at båndene på baksiden ligger nå godt presset til venstre, sånn at det ligger helt flatt og fint når jeg syr. Så det blir første stikningen på båndet. Det båndet tar jeg en stikning til på senere. Jeg har klart å stoppe filmingen da jeg hadde sydd stikningen rundt hele kjolen. Det jeg gjorde etterpå, det var jo å sy sidesømmene, kaste over, sy ermet sammen, kaste over. Jeg sydde inn en holdningstråd, jeg satte inn ermet og la det opp, og til slutt så la jeg opp kjolen til passe lengde. Jeg tenkte kanskje du ville se når jeg hadde på kjolen, så da tenkte jeg at da spiller jeg heller inn denne delen ute I hagen. Du hører det masse aktiviteter her. Jeg veldig fornøyd, den kanskje litt vid I ryggen, men til den konserten som jeg har vært med på å bruke denne på, så var det helt topp å ha litt å puste I. Neste kjole kommer jeg til å lage litt smalere. Jeg kommer til å foreta en endring av gangen, sånn at jeg ikke gjør dramatiske endringer på noe som egentlig funker greit. Jeg veldig glad I denne halsåpningen. Jeg har jo allerede laget 2 bluser med samme. Jeg synes det fungerer kjempebra. Jeg håper du vil gi meg en tommel opp. Det betyr så lite for deg og så mye for meg.
Så ses vi veldig snart igjen til nye prosjekter. Ha det bra!